Når jeg spiller CS, da gikk plutselig datamusen min til helvete. Så jeg bestemte meg, hvorfor ikke kjøpt ny? Så jeg kjøpte en ny datamus, og jeg kjøpte meg et nytt tastatur. Hvis du vil se unboxingen av det, så vær så god. Det er fort film, så det har ikke vært så kjedelig, så enjoy. Tusen takk for at du så på min korte unboxingsvideo. Drit og lik, men kommenter.